Nå handler det om siste del av respirasjonsfysiologien, nemlig diffusjon og perfusjon, og da skal vi oppholde oss i alveolene i lungene. Og det som skjer er at blodet som strømmer gjennom lungekapillærene, de kommer fra venene i systemkretsløpet, og har derfor en høy konsentrasjon av CO2, det er disse blå kulene her, og lav konsentrasjon av oksygen, som er de røde kulene. Lufta vi puster inn her er da rikt på oksygen, det er ca. 21% oksygen og tilnærmet 0% CO2. Og fordi det da er en konsentrasjonsforskjell mellom luften i alveolene og blodet i lungekapillærene, så vil det skje en diffusjon. Diffusjon er jo at det fraktes stoffer og gasser fra høy konsentrasjon til lav konsentrasjon. Og det er ansvarlig for at du for eksempel kan kjenne at noen begynner å steke bacon på kjøkkenet, mens du da er et helt annet sted i huset. Og da er det sånn at for å få til dette her, så er det altså en konsentrasjonsforskjell, og oksygen fra alveoleluften vil da diffundere til blodet, og karbondioksid vil da diffundere fra blodet til alveoleluften. Og da vil konsentrasjonen av CO2 i alveoleluften stige, mens konsentrasjonen av oksygen i alveoleluften vil synke. Og innen blodet har passert gjennom lungekapillærene, når vi er borti her, så har det oppstått en diffusjonslikevekt med samme konsentrasjon av begge gasser, både i alveoleluften og i lungekapillærene. Hvis dere ser, så er det 11 røde kuler her, og 5 blå. Og her er det 11 røde og 5 blå. Så når blodet starter, med en gang det kommer inn i lungekretsløpet, så er det mye CO2. Når det har foregått da diffusjon gjennom alle kapillærene i lungene, så vil det ha blitt en likevekt. Så det er like mye oksygen og CO2 i alveoleluften som i blodet. Vi er jo interessert i å finne ut av hvor effektive lungene er. Og da er det å ta en arteriell blodgassanalyse smart. Da har man stukket inn i en arterie på håndleddet, og da kan dere se at det er ganske så rødt det blodet der, og det betyr at det er arterieblod. Og hva finner vi ut av ved en sånn undersøkelse? Jo, da ser vi blodets konsentrasjon av oksygen og CO2 i systemarteriene, og det er jo da et uttrykk for lungefunksjonen og nettoeffekten av gassvekslingen. Hvis det da er unormale verdier her, så skyldes det sviktende gassveksling, og da kan det være forstyrrelser i ventilasjonen, altså at det er noe sånn fysisk som sperrer for lufta. Det kan være noe galt med diffusjonen, altså selve gassutvekslingen, eller perfusjonen, som er blodgjennomstrømningen. Og det er klart at for å kunne få til en gassveksling, så er vi avhengig av blodgjennomstrømning. Og perfusjon betyr rett og slett blodgjennomstrømning, og her ser dere at det er mange blodkar i lungene. Hvis blodstrømmen er for langsom, så blir diffusjonen ineffektiv. Og hvis den er for rask, så rekker det ikke å bli en diffusjonslikevekt mellom blod og alveoleluft, så da vil noe blod passere uendret gjennom kapillærene. Det er en veldig stor diffusjonskapasitet i lungene. Hvis man tar og bretter ut alle disse alveolene, så vil det utgjøre ca. 80 kvadratmeter, altså en hel tennisbane. Så det er et stort areal, og så er det en kort diffusjonsavstand. Det vil si at det er veldig tynn vegg her. Og det er jo kjempeviktig for at det skal kunne foregå en gassutveksling. Sykdommen kan da nedsette denne kapasiteten ved enten at diffusjonsavstanden er økt. Hvis det for eksempel er hjertesvikt, så kan det bli væske her i veggen mellom alveoler og kapillærer. Eller at diffusjonsarealet er nedsatt. Og det vanligste eksempelet på nedsatt diffusjonsareal, det er jo kolspasientene. Det er sånn at tobakksrøyk ødelegger arkitekturen i lungene, og etter hvert så vil disse alveolene, de vil kunne sprekke opp, så det blir sånn som dette her, og da ser dere at det blir mye mindre
areal å få til gassutveksling på. Og derfor så vil kolspasienter ha en problem med å få nok oksygen og bli kvitt nok CO2.